Riktig god dag, du er som alltid hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og i dag så har jeg en super utfordrende challenge-video til dere sammen med Lloyd og Sara. Så utfordringen vi skal gjennomføre heter da No Skin Challenge, som vil da se at vi har suttet på et tilfeldig skin, og den graderingen av det skinnet som vi har fått, har vi kun lov til å plukke opp våpen fra. Så vil si at hvis jeg får et legendary, så kan jeg kun plukke opp legendaries av våpen. Shields og meds er selvfølgelig utelukket fra hele. Så godeste Lloyd fikk legendary, godeste Sara fikk legendary, og jeg fikk også legendary skin. For en legendarisk start her. Så husk å legge en stor tommel opp på hun her. Husk også å sjekke ut Lloyd og Sara under i beskrivelsen. Legg en kommentar på om du ønsker mer fra oss, og fortell meg hva slags utfordringer du ønsker å se oss gjennomføre neste gang. Altså får jeg, altså er det en blå SMG liksom, får jeg en legendary, så begynner jeg å bli. Hvordan er du på øye, Marte? Hvordan er jeg her? Gin av glede. Ja, det er vi fett. Folkens, hvis dere også har klart Random Skin Challenge. Det er å finne fiskene først, da. Ja, det er det beste. Hvis du deler med å ha episk lår, kan du faktisk bruke Slurfish. Oi! Det er sant! Nei, det er ganske sant. Men har du egentlig det beste å ta grunn? Nei, det er bare våpen. Du kan bruke Slurfish, sånn at jeg kan det, men alt av våpen må være legendary. Jeg har ikke funnet fiskestang. Ok, så det er bare våpen, ikke den der. Ja, bare våpen, ja. Men da overlever jeg. Nei, så er det en pump her. Oh my gosh. Jeg vil ikke ta det. Bro! Å, jeg fikk fiskestang. Yay! Hello there. Jeg må finne fiskestang her, da. Det var egentlig mer eller mindre første måned å finne legendary våpen. Det blir jo det. Men der hvor Fredrik landet, pleier det å være sånne bøtter med fiskestengen. Men kan vi ta shield, da? Ja, shield kan ta. Det er bare, våpen som gjør. Ja, det er healing. Nei, og så får jeg en episk skarn. Det er bare to grønn shield, da. Du fikk episk skar. Jeg fikk episk skar. Kødde du. Nei! Det suger, ass. Æsj. Der er jeg fisk skar. Okay. Altså, jeg tror dette blir veldig, veldig vanskelig. Fordi å finne legendary, det er ikke alltid du finner i hvert game. Vi må gå til surprise også, eller noe. Ai. Jeg tror det beste er å ha skar, egentlig. Skar, ja. Absolutt. Eller flopper. Mm. Flopper er faktisk sykt bra. Det er dritt bra. Hvor i alle dager som har bailet da, han? Jeg prøver å komme her. Ja, dere lander jo helt borti der, dere. Det er jo helt sykt. Blå AR. Åh, kom on! Men jeg tenker at hvis jeg drar til Frenzy, så er det mest sannsynlig lurt av deg egentlig for å få lande på Frenzy. Det er egentlig ganske populær plass. Samme Lazy Lake, egentlig. Det er sant. Og det som er på den nærmeste, retail, ja, det er sikkert folk som handler der. Dørte kan kanskje... Jeg vet hvor det er mye bra lyd, legendary. Zombiene der borte, de dropper jækker. Ja, riktig. Herregud, du er ikke dum, du, Lloyd. Jesus Christ, selvfølgelig. Ja, de, ja. Den dropper legendary. Sante. Mammen, du har det. Jeg finner bare blått fra fisking. Er det der? Å, fy flate, jeg har skrevet dit med en gang, ja. Ja, jeg så det selv. Jeg fikk epic fisk, da. Men du, det som er faktisk sykt oppe, det er å ta båten, og så tar du ødelegge dere der kraterene, eller dere der... Ja, jeg er på vei med båten. Et eller annet som gjør at sånn skal komme. Fy flate, ja, det var ikke dumt, ass. Vet du, jeg sa det, så er det litt dumt, ass. Ja, det er jo det som egentlig killer nå, da. Hvis det kommer en kiss, er jo... Dø, egentlig. Nei, jeg må ha en båt, ass. Skal jeg virkelig ikke ta ut den første... Zombiene, kan jeg bare kjøre dem da? Jeg er redd til nærme. Jeg skal se om hva jeg får, og så skal jeg se om jeg kan ta spare til dere. Enda flokker. Jeg tar med ekstra flokker. Ja, så det er bare å stekke opp på mats, folkens. Ja, vet du hva? Det er faktisk... Her også. Vi kommer til å trenge det for å si det vilt. Ok, det er 33, men det er ikke så skummelt. Nei, det er så mye våpen. Give me that boat. Men hvordan skal du klare å ta de... Zombien, da. Du må økse. Nei, du tar bare båten, og så tar du bruker rockets, da. Hva er det du tar der? Jeg kjente å få smacks på noen. Ja. Hva er det du driver med? Det er det. Ja, fy flate, det her med... Jeg synes ikke du burde gå an å bruke... Våpen på land, jeg synes det er feit, jeg. Ja, du har snakket våpen på land, jeg. Ja. Skal vi se, nå har jeg snart hørt på den første ledige våpen her. Nei, jeg fikk episk opp igjen. Folk har vært der og kjører. Men det er jo ikke noe legendary våpen her, da. Har vi våpen, da?
er en episk, det er en episk. Hjelp! Det er så mye sånn der. Det deilige er at du er immun når det er folk. Nei, også episk skar. Nei, men skjøp deg med den, driver du fortet den, eller? Jeg er helt løyd. Nå ligger det ikke noe. Nei, det må jeg vekk, ass. Nei, jeg er sjansen til det banen der. Hva er det? Jo da. Og så enda en episk skar. Er det ingenting? Nei, det var øvrig. Jeg tror jeg var sluttet da med leder og oppgave. Jeg håper ikke. Nei. Nei. Å, da faen. Okay. Jeg går og fisker i stedet for. Jeg tror det er smart, da. Det er ikke noe leder. Kom igjen! Vi har klina hele greia, liksom. Det siste er borte, jeg tror jeg. Hallo? Nå da. Ja da, her fikk jeg litt derby. Ja, du gjorde det. Endelig. Fikk jeg pumpe, da. Åh, oh, gimme it, gimme it. Oh my god, det er jo fint. Ja, det var ikke ille det, ass. Jeg kommer, jeg har altså litt våpen nå. Det er tre stykker rett mot dere. Jeg har ikke våpen, så jeg får ikke hjulpet dere. Jeg har sniper, jeg har sniper. De er på dere nå. Jeg kommer. Jeg har bare shotgun, jo. Jeg har bare sniper. Hallo, jeg får ikke hjulpet dere, vi har ikke våpen. Du må ta de våpen, jeg har litt mer våpen. Sniper 115. Nå skal det ikke stå. Lukka igjen. Nydelig! Hvis vi vinner da. Få legendary! Nå har ikke legendary loot. Man blir så sjelden, vet du, det er dritvåpen. Ja, fy flate, det ligger så mye å diskutere, ass. Du blir rasende. Nei, jeg prøvde å få damage. Jeg prøvde å ta ham. Jeg hittet han 115. Enda det? Nei, seriøst, jeg tror. Traffen bare for 198 rett til høyre. Jeg prøver å få begge våpen. Det er for mye sommer, ass. Vent, jeg kommer. Sett deg våpen, så bare flaster du på. Vent. Han er over deg. Ikke tenk på meg. Jo! Sara! Ta Lloyd! Wow, det var du fyllt der. Altså, ja, han kom og tok okay, bare der. Jeg har en sniper. Ta den legendariske sniper, Sara. Sara, ta den, Sara. Hvor er hvis dere vinner her, så det er... Nei, jeg drept den. Han døde, ok, nydelig. Nå må dere bare farme... Ok, vi må komme oss vekk herfra, brødder. Hæ, må vi? Jeg bytte lite plass der nå. Du bør farme litt mer der, Sara. Det er den eneste sjansen for talenten, det er her, liksom. Nå er det på andre siden. Nå er det kanskje mye platt. Ok. Hei. Okay. Er laven kan noe greier der? Ja! Ja, vann. Her vann en bot. Hvordan vil du jobbe da? Nei! Hello. Det var ikke noe redd med dere der. Ok. Ja, gå mot Fredrik. Jeg tror kanskje vi får bilen der. Se mye bra ut her. Skal vi se, det er 1 minutt og 25 sekunder. Ok. Ja, det er lurt at det er noe vi bare... Gi oss legendary! Jeg vet ikke at du er sånn, det er helt kjent, yes. Det er legendary, jeg liker ikke hva han har. Shit. Hva er det for noe? Det er Skar. Ta han. Ja, Skar. Ta han, Sara. Sara, ta han. Ok. Da har du fått noe annet enn sniper. Yeah. Ok, ha breathing. Det gikk jeg. Det var han da. Fredrik har ikke fått. Du har Skar. Det var bare samme bære. Skar. Jeg fikk ikke fått ingenting. Oi, ja da! Nå lukter jeg seieren her!
Oh, nice! Nei, kanskje, det gjør jeg kanskje ikke. Ok, det de igjen dere klarer. Det er det vanskelig challenge. Okay. Ja, det er jo ganske vanskelig. Jeg tror vi må stikke av. Go! Let's go! Andre klarer deg, jeg har hjulpet dere. Oh shit, nei, andre vent. Kødda, feil vei. Jeg har skilt deg, andre. Det blir bra, det går bra, det går bra. Å, fy flate, 8 spiller igjen. Jesus Christ, ser jeg bare. Fredrik sniper på pumpen. Sara har sniper, og det er bra. Ok, så jeg kan rushe. Men Sara kan bare spraye. Sara er YOLO. Big drop. Er vi målt, da? Å, dere klarer deg. Let's go. Åh, det var risky! Det var veldig risky! Jeg bare sånn, skal jeg dit og bare hoppe over? Jeg bare, ja, kanskje det? Bare, nei, det gjør det ikke! Jeg får bare, så jeg gjør det! Åh, jeg roper det utenfor sikkert nå, asj! Det er bare, ok, det er ett på dag igjen da. Ett på dag igjen. Ok, ok. Shit! Rett foran. Ok, skal vi se, jeg kan bare reloaden her. Skal jeg reloade den? Du hører jeg. Kanskje vi må bare stikke den, bare et sted. Nå, rocket launcher! Nei. På høyden, Fredrik. Der er bra. Du også, Sara. Ta høyden her. Jeg har høyden, jeg har høyden. Ja, bra, bra. Skal det ikke mye. Bare for å være reloaden her, ta sammen med teamroden her. Kom her! Bygg høyden, bygg høyden, bygg høyden, bygg høyden, bygg høyden. Jeg er tom på mat. Jeg må skille det. Nå må bare Freddy bare pushe på her. Bra. Åh, 116. Ok, nydelig. Jeg må skille oss. Kjør på. Jeg er med et gitt. Beklager, jeg følte ikke med her. Gjør det her bra. 3-1. Det er de tre. Kanskje det går? Åh! Jeg var så skjøt nærme! Jeg tror det var en jeg blokka med... Det var en som skjøt rocket launcher, og så blokka han. Så han drepte seg selv. De er weak, Fredrik. Har vi sjekket om de har noe legendary nå? Jeg traff en på 116. Ja, gjør det. Nei. What? Hvorfor traff jeg ikke han det? Nei, den lurer bare på. Ok, de hadde ikke noe legendary. Hvordan er det på mats, Fredrik? Trenger du? 116, oppå der. Bra. Det er lenge siden jeg har spilt, ass. Ok, nice. De prøver. De hadde ikke noe legend, da. Ja, prøv å peek fra forskjellige steder, Fredrik, så du kan... 116. Nice. 116, ok. Alle er weak. Okay. Skal jeg prøve? Ja, dere beveger dere. Stormen er... Jeg prøver å pushe, ass. Jeg går opp på high ground her. Vi kan ikke ha en gang av det nå. Nei, rett døve, æsj. Sara, du må ta deg. Du rekker til å rushe på. Nei, de rushe på. Det er bare en som er. Der har du. I get the faith. Nei! Nei! Vent, du har den! Nei! Du kom på 20 langt og da, Jesus Christ, herregud! Ok, det var nesten da. Nei, vi må ta en runde til. Jeg traff 4 stykker på 116, og det første skuddet de traff meg, bare rett ned med en gang. Er ikke det sykt dritt? Men han bare med ett skudd på meg er død. Og han 100-100, liksom. Freaking close, ass. Ja, så jævlig artig. Så jævlig artig. Det er dritgøy! Ok. Mr. Bill Collector, I got problems. My check.